Den neste koden jeg skal vise hopp over koden. Da kan vi starte med å skrive beskjeden med litt avstand mellom hver bokstav. Dette en kode. Og så fyller vi inn med tullebokstaver imellom disse bokstavene her. For eksempel slik. Det går også an å gjøre hoppoverkoden med å hoppe over to bokstaver. Da må vi ha enda større avstand imellom. Og fylle for eksempel inn to bokstaver mellom hver bokstav. Ok, jeg har fått en kode jeg skal prøve å løse her med hoppoverkoden. Jeg starter først med å hoppe over en bokstav. V, I, Q. Det gir ingen mening. Så jeg starter da på neste bokstav. E, N. Kan bli et riktig ord. P, E, I, D, E, R. En speider. R, E, N. God venn. Altså, det var hopp over en bokstav.